Det grønne skiftet er på full fart inn i hverdagen til folk flest. Cicero har i dag lagt frem en undersøkelse som viser at 70% av oss nordmenn mener at vi selv er ansvarlig for å redusere egne utslipp. Dette er superspennende, og dette er også noe av bakgrunnen for at vi i Footprint helt har sluttet å jobbe med holdningskampanjer og jobbe mye mer rettet mot tiltak som er direkte, går direkte på adferdsendring. Og hvis du lurer på hvordan dette vil prege 2019 eller din organisasjon, så slå på tråden vel.